Jeg meldte meg på grunn av vennene mine. De sa at det kommer til å være en fantastisk opplevelse. Og vi kommer til å se masse forskjellige mennesker, forskjellige kulturer, og bli kjent med flere folk. Så ja. Ja, jeg meldte meg litt på for samme grunner med det med å se kulturer og alt sånn, men så er det det med å kunne oppleve troen i et større bilde der vi møter mange millioner av andre katolikker enn bare de som er i Norge og de vi kjenner fra før. Og jeg meldte meg på grunn av, egentlig mest på grunn av venninna mi, men så etter hvert så var en annen grunn var at det er en stor mulighet å bli kjent med nye folk og komme seg nærmere Gud og styrke troen sin. Jeg forventer at vi kommer til å gå flere plasser og se flere kirker og hva historien er da, bak kirken og hvordan den er bygd opp. Og så forventer jeg å se mange millioner mennesker og snakke med dem. Ja, jeg har litt samme forventningene. Det er det med å oppleve samholdet i den katolske kirke. Jeg gleder meg til å møte nye, eller se nye kirker da, som jeg ikke har vært i. Spesielt som det var nevnt at vi skulle til Fatima, og det er et sted jeg ikke har vært. Og det virker veldig spennende. Mine forventninger er å egentlig bli kjent med nye folk, og utforske Lisboa og menighetene der. Ja. Jeg ser mest frem til å bli kjent med gruppa, da, fordi dette er første gang jeg er med i NUK, og jeg vet nesten ingenting om hva og hvordan dette er. Så ja. Ja, det jeg mest ser frem til er vel å møte paven, eller se han. Det er ikke sikkert jeg får møtt han, men det er vel det. Og når man står der med så mange, og så ser man under messen da, med paven, det er noe, det tror jeg blir noe helt for seg selv. Jeg ser egentlig frem til det samme som de har sagt. Men jeg ser også frem til å møte alle i et sted. Alle ungdommer fra hele verden og messen med paven.